Da er vi klare til endelig å åpne Midgardformen. Vi gleder oss til at vi alle kan få nye kjekke opplevelser i dette fantastiske turområdet som vi har i sammen. Gratulerer med Midgardformen alle i sammen. Det er jo mest fantastisk å se det fine byggverket som kommer, og som vi kan glede oss over. Vi er sikre på at dette vil være veldig positivt for folks helse, at folk vil gå mye mer tur. Vi startet med å jobbe en dag på hver side av brua for å finne inspirasjon, og vi har jo også da Lalandsholmen som brua går innom, hvor Olav Tryggvason da etter sigende er født. Og ut ifra den stemningen som vi fant både på denne siden og i Njåskogen, så tenkte vi at da måtte vi kanskje forsøke å få dette til å bli en orm, en midtgardsorm, den som binder verden sammen. Og i dette tilfellet binder da Time og Klepp sammen. I dag, ja, nå resultatet er jo helt fantastisk. Det er jo sånn en ikke kunne tro kunne skje. Og selve arbeidet er jo utmerket utført, så det er bare pluss. I tillegg så er vi heldige med været. Ja, det er klart, ja, du har en slags eierandel, du har en andel i det. Slik at det må jo være sporet til å gjøre det som vi har gjort i tillegg, når vi da ser resultatet som sagt er veldig bra. Veldig spent også på resultatet, hvor mange som har gått over. Får vi greie på den nærmeste fremtiden, tenker jeg. 11 minutter og 57 sekunder. Jo, jeg skulle ta tida på hvor lang tid brukte jeg hjemme fra bort her. Og hvor lang tid det tok over brua og bort her.